I et fjernt land, hvor kongeriker blir delt i to, hvor forheksede sjørøverskuter fryser til is, og byene ikke klarer å våkne fra sin evige vinterdvale. Der levde en gang en gutt som het Kai, en sønn av en trollmann som ble forvandlet til en isstatue av Snødronningen. Troll! Gå og let blant menneskene. Full fart! Grei skuring! Er det bakken vår av unge? Lukka og kjent her. Nå må jeg aldri vil. Jeg trodde jeg skulle til. Da deler vi jenta i to også. Vi prøver det en gang til. En modig jente. Hvor sendte du Kai? Og Nordavinden tatt etter snøråninga. En episk reise. Alles arne sted. Ble alle sammen borte? En overlevde. Han var sterkere. Han var tøffere. Og dessuten skikkelig vakker. Men vent nå litt. Hvor er den trollhelten? Få nye venner. Hva er det du gjør i dette området, egentlig? Heng opp den slingen. Det er en bra fyr. Bare spør Gerda. Og risikerer alt. Han den tøyseren av min eneste gang. Udugelig troll. Orm. Jeg heter... Orm! I kampen. Du kommer ikke til å vinne. Og hvem skal kunne stoppe meg? Jeg vet hva jeg må gjøre. Den kalde ondskap. Du må spare krefter hvis du skal kjempe mot snødronningen. Jeg gir dem reinsdyret mitt. Løp så fort du kan, Ragnar! Raskere enn vinden! Spør etter sin bror. Jeg klarer ikke det. Jeg føler meg så alene. Du er aldri alene, Gerda. Så lenge du husker oss og verden, blir vi værende i hjertet fra evig frost. Ikke vær redd, skatten min. Vi skal leve evig i våre barns hjerter. Snødronningen. Seier en dronning og stole på en snakkende hund. Nei, jeg er ikke noe hund. Voff? Et eventyr av H.C. Andersen kommer snart.